I denne delen skal vi snakke om videosjangere. Og hva noe egentlig da videosjangere? Til å begynne med i denne modulen så snakket vi om virkemiddel for kommunikasjon. Komi han presenterte 33 virkemidler som vi kan bruke for at kommunikasjonen skal nå frem til mottaker. Det for eksempel timelapse eller imzooming eller alle disse vi var gjennom i teorikapitlet. Det vi har laget her, det går på formidlingsmåte. Altså hvilke grep pedagogisk det som blir gjort i videoen for å kommunisere et budskap. Så i neste del i denne modulen så skal vi gå inn på type video. Og da snakker vi mer om hvilken produksjonsmåte som benyttet for å fremstille denne filmen. Mellom type og sjanger så det flere overgripende valg som mulig. For eksempel sånne ting som animasjon og green screen vil forekomme både i forhold til sjanger og type. Men for å komme inn under kartet i forhold til sjanger, så må du ha et lite segment der du formidler budskapet på en bestemt måte. Vi har valgt å dele inn i disse 10 hovedsjangerne som har mange undersjangere. Det sånn at dette den aller første versjonen av sjangerindelingen vi noensinne har laget. Det vi helt sikre på at denne kommer vi nok til å revidere mange ganger. Og det har vært vanskelig for oss å plassere inn hvilken hovedsjanger en undersjanger skal tilhøre. For dette et ganske flytende landskap, for her det sånn at i veldig stor grad så kan en undersjanger plasseres under flere hovedsjangere. Men vi har på en måte måttet ta et valg, og her i denne delen så vil du få presentert de valgene vi har gjort. Noen vil kanskje synes at det litt vel mye meg, Magnus Nord, i denne modulen i forhold til hva som eksemplene. Og det skyldes et par aspekter. Det ene at det ting jeg har laget som jeg vet om, som jeg så kunne plassere under en sjanger eller en undersjanger. Og så det også dette her med å kunne ha bruksrett til det vi viser fram. Det veldig enkelt for meg selv å spørre meg selv, Magnus, det greit at du bruker det? Ja, i forhold til å kontakte en person på et annet universitet, i forhold til å få klarering for at vi kan vise dette som et eksempel for dere. Så det har vært en praktisk tilnærming. Jeg vil også takke Audun Bjerknes på Universitetet i Oslo, Martin Gaustad på Universitetet i Agder og Robert Gray på Universitetet i Bergen, som har hjulpet meg med å finne eksempler utover det vi har hatt tilgang til selv på Høgskolen i Østfold.